Jeg har tatt over i bladet mitt. Det er Tom og Jerry. Det er fem fenomenale fortellinger med hele gjengen. Tom, Jerry, Tuffy, Drupy, Slegga, Bolla er det da. Så er det helt øverst i bladet mitt der, så det begynner. Det heter episoden Tjukken vender tilbake, heter den. Så kan du se Tjukken, det er han med den røde blusen, så har en kamerat med seg Trinne. Jeg kunne gjerne gått oppå her, sånn som dere bare går, kan se liksom Trinne, det er han med siden der. Han er også ganske tjukken, men så kunne han ikke hette Tjukken 1 og Tjukken 2, så kalte de han for Tjukken og Trinne, sånn begge to, så de fikk hver sitt navn der. Og så helt nederst oppå side, skal vi se på side 4, der er Jerry og Tuffy også kommet inn. Ja, det er side 4, for dere også noterer, ikke sant? Side 4, bare bli merket det. Så er det Jerry, det er den brune musen, og Tuffy er den grå musen. Og så sier da Jerry inn i en snakkebobla, så sier han det. Den snakkebobla der som de har for at de må liksom være inne i de boblene, så de ikke detter ut på hele arket, liksom. Så er det de snakkeboblene. Så sier han, jeg rømmer, jeg kommer tilbake, og jeg tror de er borte igjen, så han bann rett inn i bladet mitt, sånn det. Ja, og det synes jeg er så godt sagt av en mus. Ja. Og så, ja, og på andre siden, det blir side 5, der er den svære katten, den heter Tom, den er også kommet inn. Han kom inn helt opp i begynnelsen av siden der, og så er han med nedover hele tiden nedover. Ja, der tilbake, og så sovner han da i hjørnet der, ser dere der, helt i hjørnet, de har lagt en sånn hjørnestrek der, sånn, den liksom ligger inn til der. Og så står det da, sett, det betyr at han sover der, helt død, det er dersk i bladet mitt der. Og så litt etterpå da, det er på side, skal vi se, det er på side 9 blir det, da er da Tjukken og Trinne kommet inn i kjøkken, og da holder den på å våkne, da sier Trinne, det er den med den røde jakken, så sier han, fort tilbake til musehule før han livner til igjen, for da begynner han å våkne opp igjen, rett med siden av kjøkkenbenken der, og da er da, helt på siste siden, det er side 10, der er da Jerry og Tuffy kommet inn i bildet, de står helt nede der, og så går de bare rett ut.